En dame i 40-åra. Ja. En fallulykke. Mm. Fått rett en traumatisk hodeskade. Mm. Ja. Skal vi gå gjennom en kjapp ABC? Det kan vi gjøre. Da har vi altså pasienten som trakka. Hun ligger på en CPAP. Vi var nede og sugde rett før vi gikk. Hun er stabil i trykket sitt. 110 over 50. Hun ligger på en liten dose med noradrenalin. Hun er ikke våken. Hun får en grei dose med Dextor. Ja. Mm. Og så er vi klar hvis det skulle skje underveis. Mm, har vi suget der? Suget er klart der. Da er vi klar. Mm. Sitter jeg her. Medisinen er der. Der. Ja. Der må vi stoppe hvis det skjer. Ja, det var spart. Bra. Da er vi klar. Oppsettet vi har på respiratoren. Så det jo da, som dere alle kjent med, ASV. Så da bare begynner jeg nå her med å starte respiratoren. Og denne grafen her jo viktig å følge med på nå som vi på en måte ikke stiller inn innstillingene sånn som vi tidligere gjorde før vi begynte med ASV. Plassen dere. Kan ikke du hente litt smertestillende? Ja. Det Elin da. 29 år, fått operert av medisin, den var sprukket. Er vi ferdige nå? Ja, vi er ferdige. Går det med deg? Åh, så kvalm. Ja. Litt kvalmestillen også der, som den sitter om. Skal dere ta på noen ledninger? Jeg har litt overvåkningsutstyr på deg. Jeg skal få ja, noe smertestillende, noe oksynarm må vi få. Ja. Ja, hun operert for en blindtarm. Det var i en TIVA-narkose med TCI-protokoll. Remir fentanyl med target på 5 under hele operasjonen, og propofol med target på 3. Ja, vi har hatt en BIS som har ligget på mellom 30 og 40 hele veien. Og avsluttet med en... hun var ganske lav i toffen sin, så vi måtte på... kjøre en PTC som vi fikk noe utslag på etter hvert. Fått en del sånn reverserende medikamenter, og så fikk vi en toff på 90 og var fornøyd med det. Sånn avslutt. Ja. Mm. Så da tenker jeg at dette her går fint. Går å få litt smertestille nå, så er vi gjennom det verste her, Elin. Hei. Hei, du. Igår? Nei, ikke svigerfar. Kleksame, det hvis de ikke har lagt inn, skal jeg få kirurgen operatør til å legge inn det. Ja. Ja, her er omstukket med AMI, sydd med tobakkspunktstruktur, lagt på vatt og klin, kateter nummer 12. Ok, og tobakkspunktstruktur. Ja. Ok, ja. Greit. Skal det ha? Er det greit da? Da er det greit, vet du. Godt. Ja.
skal gjøre en systematisk undersøkelse ved hjelp av ABCDE, så må vi bestandig begynne på A, for det er det som er det viktigste. Så på det vi undersøker først på A er, kan pasienten snakke til oss? Hvis pasienten kan snakke til oss, så kan vi erklære at vi har en fri luftvei, og da kan vi gå videre til B. Hvis pasienten ikke tar og snakker til oss, så undersøker vi hvorfor. Og sånn her, så er dette kanskje grunnen til det. På B så kan vi ta og kneppe opp skjorta og se på thorax, hvordan den beveger seg. Vi kan telle pusten, se om den beveger seg nå. Og så kan vi se på hvordan pusten er. Tidspunkt om når hun kommer. Ja, da sier vi om cirka kvarter, så skal vi finne noen til å ta imot. Den er god. Ok, det er bra. Legemiddellisten samstemt? Du, det har jeg ikke gjort. Nei. Skal jeg ta den, og så dokumentere du med dokumenter og ta den der? Thank you.
Hvordan går det, Charles? Nei, jeg føler meg litt pjusk. Pjusk. Jeg må ha litt hjelp. Jeg tror vi har en pjuskmann her. Ja. Ja, hva er det dere har? Ja, så vi bytter puta di? Ja, gjerne det. Ja. Å, ja, gjerne det. Gjorde du det? Oi, der var det et løst plaster. Bare. Ah! Herregud. Jeg føler at det er bedre nå. Ja, jeg tror det. Ja, så bra. Ja, det må bli alt bedre. Å, sånn, ja. Føles det bedre nå, eller? Tror jeg kanskje det. Ja. Hvordan går det med smertene? Ja, det er fortsatt vondt. Jeg lurer på om du skal gå og hente noen smertestillende, Lise. Ja, det er nok lurest, det tror jeg, for han faster. Oi, hva fant du? Fantastikkpille for pysk. Ok, da tar vi også. Da skal du få den, Charles. Jeg føler meg egentlig ganske bra. Ja, altså, er du sikker på det? Ja, det er... Hvis du legger deg litt på siden, så skal vi få satt den. Nei, jeg tror det her skal gå greit. Men det er like greit å bare gjøre det. Nei, da, du får det mye bedre. Ja, men jeg tror egentlig vi kan bare skrive meg ut også. Det var litt sterkt, den kaffen. Synes du det? Ja, jeg synes det var litt sterkt. Ja, det var nattevakt, så... Da holder vi oss våkne i hvert fall, ja. Ja. Skal du jobbe i jula da, alene? Nei, jeg skal ha romhjul, så det er greit. Ja. Da henter jeg det trenger, så kommer jeg tilbake.